Nå tenkte vi skulle gå over til en bitte liten oversikt til dere, fordi at mange her jo som deltar og som arrangerer dette seminaret her. Vi jo del av litt ulike nettverk. Og det å vise litt grann hvem som med i de forskjellige norske nettverkene, det det vi hadde lyst til å bare bruke bitte litt grann tid på sammen med dere nå, sånn at vi bare kunne ta en liten sånn gjennomgang av hvem hvem i det norske AI-landskapet. Så på forrige webinar så delte vi jo mange eksempler på samarbeid mellom akademia, næringsliv og det offentlige. Mens denne gangen, i selve bursdagsselskapet, så ønsker vi jo også å by opp til en debatt om tiltak. Og som innledning så det lurt å bare bruke bitte litt grann tid på det. Fordi at innsatsen på kunstig intelligens innenfor forskning, forskningsdrevet innovasjon og utvikling, den konsentrert om noen sentrale konsortier og noen sentrale deltakere. Og dette bidrar til at tilbudet innenfor høyere utdanning, det samsvarer også med ulike sektorers behov, både for avansert kompetanse i kunstig intelligens og kompetanse i grunnleggende vitenskapelige fag som helt basis for dette. Mange av disse sentrale konsortiene, de jo representert her i dag, men også mange som verdt å nevne. Så i følgende så tenkte jeg skulle bare gi en liten oversikt over hvem som hvem, som sagt. Og i disse konsortiene så deltar representanter fra veldig mange ulike aktører. Vi har aktører fra det offentlige, som representert med kommuner, fylker, offentlige registre, etater, forvaltningsorganisasjoner. Vi har selvfølgelig akademia med oss, som representert med så godt som alt av norske universiteter og forskningsinstitusjoner som deltar i disse ulike konsortiene. Og så har vi næringslivet, som jeg har valgt å dele i to her, representert ved det jeg kanskje kaller ikke-kommersielle aktører, som klynger, katapultsentre, bransjeforeninger, og næringslivet som de kommersielle aktørene. Det store selskaper, små og mellomstore virksomheter og leverandører. Og de viktigste konsortiene som har en primær fokus på forskning og eller anvendelse av kunstig intelligens, det de vi ser her. Og det vi har prøvd å gjøre å bare vise det gjennom noen veldig enkle kart som sier noe om hvilke aktører det som deltar i de forskjellige nettverkene. Og ikke minst, hvor holder de til i Norge? For det en ganske sentral del at vi har med oss hele landet i den satsingen på kunstig intelligens. Vi har ikke tatt med internasjonale samarbeid eller EU-prosjekter i denne omgangen, og heller ikke konsortier der AI inngår som en liten del. Det skal være en stor del av de aktivitetene. Så mange av disse jo SFI-er, og noen av de har vært virksomme i mange år, og andre helt nye. Men de engasjerer mange, og helt overordnet når vi ser på de samlet, så representerer de ganske bredt og landsdekkende tverrsnitt av norsk næringsliv. Det bidrar til at aktører fra næringsliv, akademia og det offentlige kan samarbeide om næringsdrevet og relevant forskning. Så hvis vi bare tar de fortløpende her. NORA, som et forskningsdrevet senter for forskning, utdanning og innovasjon, men kanskje primær fokus på akademia, altså universiteter, høyskoler og research, men har også noe som heter NORA Startup, som selskaper som basert og bygget på å drive frem løsninger med kunstig intelligens, eller baserer seg på kunstig intelligens. Det en typisk spredning på Sør-Norge og litt i nord på de aktørene som deltar i NORA. Og bare for å si det sånn, høyden på disse søylene her som dere vil se, den har ingenting med aktivitetsnivå å gjøre. Den bare representerer spredning og antall selskaper innenfor de ulike kategoriene. Så NORA typisk drevet av akademia og forskning. Et annet nettverk, Norwegian Open AI Lab, som også ansvarlig for Elements of AI, har senter og fokus rundt Trøndelag og NTNU, men har også med seg litt flere aktører, både innenfor offentlig sektor og fra store selskaper og små selskaper, altså næringslivet.
Vi har også med oss et sentralt nettverk som heter Cluster for Applied AI, som nylig fikk klyngestatus nå i Innovasjon Norge-systemet. Det som kjennetegner det nettverket at det inneholder og har deltagere fra alle sektorer, både offentlig sektor, akademia, forskning. Her klynger, innovasjonssentre, det bransjeforeninger på store og små selskaper og leverandører. Selvfølgelig konsentrert rundt Halden-området, det Smart Innovation Norway som driver dette nettverket her, men med deltagere fra alle sektorer. Og dette jo også litt typisk for hvordan AI bygget opp, og ikke minst hvordan anvendelsen av AI kan sentreres med rundt forskning, men også med bedrifter som har behov for å ta det i bruk. Hvis vi går videre, så har vi, som du også nevnte, Paul, en ny SFI fokusert helt spesifikt på AI, nemlig Norway. Jeg må innrømme at jeg ikke helt sikker på hvordan det skal uttales. Og det jo et selskap bygget opp rundt forskning, utvikling, men også med deltagelse fra store selskaper, små selskaper og leverandører. Og her går det på å bygge, dette et ny SFI, så vi har akkurat kommet i gang. Men det jo et forskningssenter som basert på kunstig intelligens, stordata, og her skal man bygge opp cutting edge teorier, metoder, teknologier, for både effektiv og ansvarlig utnyttelse av datadreven innovasjon i industrielle løsninger. Så her en veldig sånn industrifokus på akkurat denne biten her. Vi har også en SFI som fikk midler nå, Visual Intelligence. Det nok mye mer rettet mot billedgjenkjennelse og anvendelse innenfor helse og medisin. Og der det også stor deltagelse fra store selskaper, og naturlig nok når det snakk om helse og medisin, så også offentlige virksomheter deltagende, sterkt deltagende i denne SFI-en her. Den også ny, etablert nå, så her jobber de også med å komme i gang. Vi har også sentre som kanskje i større grad fokuserer på direkte anvendelse gjennom den allerede etablerte klyngestrukturen, og Norwegian Cognitive Center nettopp et sånn type struktur. Den bygger på allerede etablerte klynger og nettverk rundt Bergensmiljøet, og har med seg så godt som alle klyngene som har hovedsete i Bergen, pluss innovasjonssentre og bransjeforeninger og industriforeninger. Og deltagelse fra bedriftene kommer typisk gjennom disse klyngene og innovasjonssentrene. Her også offentlige sektorer og virksomheter sterkt representert, sammen selvfølgelig med akademia og forskning. Vi har også med oss Big Insight. Big Insight også en SFI som har holdt det gående en del år. Og den har jo i utgangspunktet fokus på big data, stordataanalyse, men har gradvis også dreiet fokus mot å bli mer og mer fokusert på anvendelse av kunstig intelligens, og se hvordan dataene kan utnyttes, og hvordan løsningene også kan bygges rundt kunstig intelligens. Og til slutt i denne sammenstillingen, så har vi Sirius, som har en spesiell fokus på olje- og gassektoren, og anvendelse av data og digitale teknologier, og spesielt verktøy og metoder for digitalisering innenfor den sektoren. Og når vi slår alle disse konsortiene, nettverkene sammen, så får vi et ganske sammensatt bilde og en ganske sånn god match med hvordan også den norske forsknings-, utdannings-, næringslivsstrukturen ser ut. Og det som en styrke som vi opplever det, jo at i Norge så har vi mange samarbeidsfora, og mange av oss representert her i dag, det vi som arrangerer denne webinarserien. Men dette ikke noe eksklusivt for oss som deltar. Hensikten å skape et forum der de ulike konsortiene kan komme sammen, både for å samarbeide og dele innsikt. Og det dette vi skal snakke mer om under paneldebatten. Så
For meg er dette en veldig gledelig oversikt. Det er mange representert, og det er mange som aktivt deltar. Vi har sterke nettverk, så dette synes vi er et solid fundament å bygge videre på. Og vi skal høre litt nå fra mer et konkret selskap når vi går videre nå, før vi går over til paneldebatten, og det er Spacemaker. Spacemaker kjenner sikkert mange av dere. De ble startet i 2016 i Oslo, og har utviklet egen programvare både for å hjelpe arkitekter, boligutviklere til å teste bygningskonsepter, optimalisere plassbruk og effektivisere planleggingsprosessen. I løpet av ganske få leveår så har Spacemaker hatt en enorm vekst og ble i 2020 kjøpt opp av amerikanske Autodesk. Så vi er spent på å høre hvordan Spacemaker kan hjelpe oss til å designe bedre byer med kunstig intelligens.